når det kommer til datamodellering, så må vi være klar over de forskjellige relasjonstypene vi har. Dette er den vi har brukt i Access, som er en til mange. Og den leses slik at en avdeling har null eller mange ansatte. Og en ansatt må jobbe i én og kun én avdeling. Identifikatoren her blir da den primærnøkkelen vi er kjent med. Når den overføres til andre tabellen, så blir den fremmednøkkelen. Det kan illustreres på en måte her. En avdeling har flere ansatte, men så ser jeg at en ansatt er kun koblet til en avdeling. Når vi skal vise sammenhørende informasjon, så bruker vi EquiJoin, det er altså punkt 1 av de tre innen i sammenføringsegenskapene. Det vil si at vi tar med kun det som er med er likt i begge de tabellene. Altså i avdelingsnummeret, altså i primærnøkkel og i fremmednøkkel. Og den andre som vi snakket om i forrige video, så det er AutoJoin for å finne dem som ikke som i ene tabellen som ikke er knyttet til den andre. Neste type relasjon er en mange-til-mange type. Det vil si at en ansatt kan ta ingen eller mange kurs, og et kurs kan tas av ingen eller mange ansatte. Dette kan bli veldig problematisk hvis vi skal legge inn det her i Access. Og for å få til det, så må vi ha en tabell imellom. Det kalles da en assosiativ enhet. Det ser vi at en ansatt kan ta ingen eller mange kurs, og en kursdeltagelse må bestå av én og kun én ansatt. Likeens så kan én kursdeltagelse bare høre til ett kurs, men ett kurs kan ha mange kursdeltagelser. Så når vi har en mange-til-mange-relasjon, så må vi ha en mellomtabell, som jeg kaller det. Og for illustrering så kan det da se sånn ut. Bjørn har tatt ett kurs, Ola har tatt tre, og Gunnar har tatt én. Ansattnummeret. Her har vi tre likanse, men vi har tre forskjellige kurskoder på det ansattnummeret. Så til sammen så utgjør de en primærnøkkel. Og de går kun til én post der, men fra kurstabellen over til kursdeltagelse, så kan vi ha to. For eksempel så er det to stykker som har tatt tekstbehandlingskurset. Neste type relasjon er én til én. Der har vi forskjellige typer. Vi har én til én med frivillig på én side, obligatorisk på andre side. Og der har vi at en leder må lede minimum null og maksimum én avdeling. Og avdeling ledes av kun én ansatt. Det er to måter å koble de to sammen på. Enten så kan vi flytte avdelingsnummer over til ansattabellen, men da vil vi få tomme felt, for det er ikke alle ansatte som er leder. Så det beste blir da å flytte ansattnummer over til avdelingstabellen. Som vi da ser, så har du ingen tomme felt kontra det første alternativet, der vi har mange tomme felt der. Den andre en-til-en-relasjonstypen, der er det frivillig på begge sider. Det vil si at en ansatt kan disponere en bil, og en bil kan være disponert av en ansatt. Og her kommer vi bort til det problemet at uansett hvilken tabell som får fremmednøkkelen, om vi flytter ansattnummer til biltabellen eller regelnummer til ansattabellen, så vil vi få tomme felt.
Det løses på samme måte som med mange til mange, at vi setter inn en mellomtabell. Da vil det eksempelvis se sånn ut. Og da er det ingen tomme felt i noen av de tabellene. Den siste 1-til-1-relasjonstypen er den obligatoriske. Det vil si at en ansatt må ha bil, og en bil må ha en ansatt. Problemet med en, eller ikke problemet, men en sånn kobling kan indikere at det er noe feil med modellen. Og hvis en ansatt må ha en bil, og en bil må ha en ansatt knyttet til seg, så kan man samle alt i én enkelttabell.